sånn her. Ja, den drar ut. Oi! Oi! Sjekk den der! Oi! Oi, ja, der! Ja, oi! Au! Jeg så den. Anders! Med kjærlighet. Nå har vi vært der i 4 minutter, og Iver har veldig lyst til å fiske allerede. Hva skal vi prøve på nå? Lomre og grønnhylt, gresshylt. Vi skal ikke legge oss enda. Vi prøver litt bryggefiske i kveld, og så blir det båt i morgen. Det blir bra. Da bøyer den vel såpass mye sånn. Stasjer de på. Er det der reke? Ja, råreke. Okay. Hva er råreke? En reke som ikke er kokt. Oi, den er på vann, tror jeg. Ja, den er på vann. Oi, det var napp. Ja, det var fisk. Det er fisk, Mino. Mino, det er fisk. Munt. Oi, du. Dra den opp, da. Hva er det? Rødnebb og, bergnebb. Ja. Å nei. Rødnebb, jeg har ikke fått rødnebb. Nei, eller, men det er jo samme som blåstål da. Ja, det er jo det. Men jeg har liksom ikke fått den og sett den liksom. Ja, da er det 270 elevene i livet. Å, jeg mistet. Å, lomre! Nei, bergilt! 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 Ja, det var fin. Ja, fin bergilt. Ja. Se. Nydelig. Oi, oi, oi! Skal vi spise den? Nei, jeg skal ikke spise. Ja, vi skal ikke spise den. Vi kan klippe den ut. Vi må først ta bildet. Ja. Hallo. Jeg er ikke så veldig stor det her da. Det var bare ganske, liksom, mer enn bare en liten bergnebb. Mhm. Så en liten bergylt det er da. Hvorfor trodde jeg at jeg så en lomme? Lomme er det ikke. Var det bare en sånn? En rød nebb. Ja, din datter akkurat der. Ja, min datter, men det er ikke så farlig. Ja, bra. Se her! En ål! Pappa, hvilken ål! Det er gøy. Ja. Jeg har kroka i siden, faktisk. Ja, det er bra, for da slipper jeg å operere den. Den biter! Ok, og så skal jeg få den her. Jeg kan den bite. Ja, den kan bite. Er det vondt? Kutten i 10 meter. For å ikke bli helt slimet. Da. Ok, jeg får kjenne på den. Se hvor slimet den er. Ja, Sjekk her da. Æsj. Æsj. Bare for hjem. Hei. Nå må du stå opp. Hva er planen i dag? Ut på dypet. Ja. Ok, kan du gasse på? Vaktdekk. Ja, men jeg er aldri klar på å bli klikket.
Jeg er klar som et egg som er 80... Er det 40... Er det 40 meter? Jeg slipper ned nå. Kan du slippe ned? Yes! Se. Nå. Oi, jeg ikke langt fra land. Her det noe. Oi. Ikke lite der. Du? Ellers er det mange. Hva er det for noe? En svær knull. Kanskje en ny fars? Ja, det kan hende. Vi tar bildet av den. Jeg håper det er lusefur. Har du fisk? Ja. Bra. Oi, oi, oi. Herlig. Spennende å se hva det er. Ja. Jeg kan ikke være makrell. Hva? Oi, en svær brungylt. Se på den. Få den opp. Det var ganske stor. Jeg tror det er en ny pers. Ja, det tror jeg er en ny pers, ja. Jeg kan gjøre. Nå ser jeg. Oi, er det en glassvar? En glassvar! Glassvar! Woho! Sjekk den der, da! Oi. Wow! Grattis! Hva kult! Jeg vil også ha! Kult! Ny art? Ja! Ja, det er bra. Å, herregud for en munn! Å, gud, det er lam! Stilig! Vi sovlev. Nei. Ja. Det var fint. Yes. Dobbelt drilling. Hva kan det her være? Oi, oi, oi. Jeg burde egentlig være oppe nå. Nå kommer han. Ja, Iver, jeg luser. Luser! Juhu! Juhu! Luser! Sjekk den der. Bra. Poppa øynene. Jeg har en glassbar til. Nei, det er kanskje... Nei, det er glassvar junior. Glassvar junior. Den skal Iver få, da. Ja. Men han var jo skikkelig hard. Se der, ny art. Han har. Ja, stilig. Bra, Iver. Den må vi veie da, Måne. Den er på veie. Den trengte veie, da. Er den der blå? Den kan du slippe ut med en gang. Ok, jeg mistet agnene. Ja. Har du luser også? Er du sikker? Nei, men jeg tror det. Jeg har fortsatt noe på, men det er noe stort. Har du en lille liten luser? Der kommer luser! Luser! Bra! Herlig! Skål da. Ja da, den har ikke ping. Litt. Hvor er det da? Han er inne på blå kjeft. Hva har du fått for noe på nå da? Jeg vet ikke. Kanskje jeg har fått på... En val? Nei. Men kanskje en blekksprut? Kanskje. Ja, nei, nei. Det er blekksprut! Blekksprut! Kom opp. Kult! Grattis med blekksprut, da! Hallo, lille blekksprut! Nei, det gjør ikke det. Det telser ikke som en art. Kan du spise den? Nei, det gjør ikke det. Men hva er den sprutte blekk på meg? Ja, det gjør ikke noe. Ja, men hva er det jeg får i øyet? Ja. Da... Au! Den suger! Au! Hjelp! Kult. Ok, skal vi slippe den ut igjen? Ja. Ha det. Oi, der blekka han. Her, jo, ja, blekka. Ser du blekka? Ja, jeg så den. Å, ja, der! Ja. Kom igjen. Jeg er enda ikke nede. Det er 210 meters dyp. Nei, 250. Du vet, skate, kan den poppe øynene? Har den noen spørsmål? Nei, den har sikkert ikke flytebleide. Nei, den har ikke det. Nå er den vel på gang snart. Er du sikker? Spennende. Det er noe som drev å jukke der. Drar ut litt snøret. Skal jeg prøve? Kanskje nappe den med, ja. Da klipper jeg, og så skal jeg gjøre det. Ja. Jeg tror det. Ok. Oi, oi, oi. Svei, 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 svei. Vi ser, er det noe der da? Det er en hojel. Hojel! Bra! Kul! Ja, den er ikke så stor da. Tar du tak i taklet, og så får du den i båten. Hei, det er nyart jo. Kult.
meg kanskje. Hvorfor har han to baller? Ja, det er ballene, akkurat det der. Hvorfor har han? Åja, men hvorfor stikker ballene ut? Nei, den er sterk. Oi. Kan jeg få kjenne på den? Nei. Ha det. Ha det. Det var art nummer 33. 33? Ja. Nice. Hallo. Pappa fisker litt også, det er gøy. Skal vi se, nå er det snart å komme her. Nå kommer jeg. Oi. Det er en... Ja, det var en HL. Og en svart også. Nei, se den lille svarte under. Åh, kjedelig. Ja, det var dumt da. Det ble ikke noe matfisk. Pappa, ja, vi skal se. Greit. Ja, sånn. Åh, er det noen som har spist på den? Oi, nei. Hva da? Noen som har spist på den. Skala. Ja, ha det. Se nå. Nå er det noe som skjer. Jeg napper. Se på stangtuppen. Ja. Ja. Drar den. Jeg kan ikke se. Ja, endelig en litt stor fisk fra dypet nå. Kan du? Oi, nå går den. Se, det var skikkelig. Det kan jo bare blåse med. Kan man blåse med, ja. Eller... Nei, den gikk nå. Nei? Nei, den gikk nå. Er det mulig? Nei. Nei. Ja, ja. Du har sikkert en stang da. Nå! Nå satt den jo. Ja. Kan vi ta i første gir? Jeg bryr meg ikke. Nå vi må glede oss på andres vegne. Ja, bravo, bravo. Oh. Oh my god. Hva kan det være? Er det brosme? Er det brålange? Er det monsterhoyel? Er det dritt? Hva kan det være dritt på? Når de først tar, så tar de med en gang. De driver ikke å nappe først. Men der ute, der driver de liksom å nappe veldig lenge om å få veldig mye tid. Normalt sett så pleier vi å fiske med en halv makrell, vet du. Og ja. Da trenger de masse tid. Ja. Det er noe som holder på her. Det vil bli gøy å se på filmopptaket etterpå. Ja. Du giver gratis med ny art igjen da. Wow. Glassvark. Wow. Kult. Jeg har noe veldig stor bak. Jeg bare så at det er litt natt da. Da tenkte jeg, hva kan det være? Kan jeg få en klappe på den? Det har jeg sett på hodet her. Se på den søte der! Se så kul! Ja. Grattis! Kul, den har pigger! Det var liten den. Det er derfor den er piggskate, den har pigger. Mm. Kult! Ja. Hei! Hei! Okay, da får vi... Hei, sånn! Da holder du en finger på hver side av deg fremme. Sånn her. Nydelig.
Ja. Mm. Ok. Ha det. Nei, ned. Ha det. Kult! Jeg fikk skate! Yeah. Hva i alle dager er det her for noe? Noe som er... Altså, muligens litt stort? Muligens skate. Fordi det spiller ikke i det hele tatt. I stedet var du... Det er rått. Nå er jeg veldig spent. Driver på. Hva er det? Jeg ser det ikke. Det er en skatte, ja. Hold den. Den er større. Åh! Kroka feil! Neida! Kroka i kjeften. Se på den fine der! Bra! Den er kjempetorn! For mye noe! Det er mange pigger! Vent litt før du drar. Nei. Hadde! Opp ned. Snu! Nei. Ok, det må jeg... Det går fint. Ok. Den bare ligger der. Artig. Den ligger der borte. Oi. Den drar ut! Hva er det jeg gjør? Den der er svær. Jeg får den aldri opp. Sikkert bare en fem minutter. Herregud! Hva skal med det tilfellet fra Nordhåven? Gudeland! Det er stor skatte, altså. Du må få ut den andre stangen din, Iver. Ja, du kan, ja. Den går jo ikke opp! Den vil ikke opp! Klipp ned. Den kommer aldri opp. Den kommer ikke til å komme. Ja, den kommer jo nå. Jeg vil ikke miste den! Nei, ikke noe baning på TV. Ja, men jeg må det! Du gjør det også! Nei, det baner aldri. Jo! Hvor er skattemarkedet? Jeg mistet den der nå. Det blir månelyst. Kommer det et eller annet? Gi meg rygg litt tilbake. Ja, fortsett å sveive. Skatte? Vet ikke. Ser den ikke enda. Skatte? Hold den, Ivi. Er det skatte? Det er skatte! Fy faen! Herregud! Skatte! Ja! Herregud! Jeg gråter! Herregud! Prøver! Iver har svær fisk der også! Ja, jeg kommer og hjelper deg. Hold opp mine. Kommer til å... Den begynner å blø! Det er så svær! Kjær! Ha det! Med kjærlighet! Ha det! Så rått! Herregud! Hoven! Hva er det? Gi meg stangkuppen. Hoven, det er en skatte! Der kommer han. Og det er en kjempeskatte! Da hadde mine fått tre skater, og så kommer du med den revansjen. Fantastisk bra. Skal du slippe den ut, Iver? Ja! Ja. Oi. Jeg er sliten. Ja, jeg skjønner jo det.
Se, den ligger på magen. Nei, den begynner å kysse vannet. Den begynner å kysse himmelen. Ja. Ja. Sånn det. Sånn, ja. Ta bildet fort. Ivi med en 4 kilo skate og jeg med en 5 kilo skate. Ja, det er helt sjukt. Altså, Ivi fikk jo skate når min var oppe. Ja. Gutta som kan fiske, altså. Jeg har ikke fått en dritt, jeg. Nei. Du. Pappa! Jeg overlater alt til deg. Se på hånda di. Skikkelig ru. Det var skikkelig vondt. Hva er det kuleste som har skjedd i dag? Å få en 3 kilos piggskate. Og 3,9 da, så. Ja, 4 kilos. Nesten 4 kilo. Ja. Det var rått. Glassvar, luser og piggskate, da blir det 3. Da har jeg 30 kanskje. Jeg tror vi gir et kvarter til, og så drar vi inn. Filetere litt hvitting til kveldsmat, og så drar vi ut igjen i morgen. Dag? Ja. Ja. Er du klar? Ja. Skal vi begynne på spiss, eller? Ja. Blålange, lange, brosme, spisskarte. Jeg hadde skikkelig nok. Det var i hvert fall noe som nappa. Du får løfte litt og kjenne om det er noe der. Bare sveiver du sånn rolig. Nå er det noe som skjer. Nå skjer det, jeg tror. Du har noe på du også. Mm-hmm. Litt grann bøy der. Håper det er hoil. Kan du se den? Nei, kom her. Hva er det? Svart hår. To svarte. Herregud. Du er altså svart hår, kongen. Nei, også. Typisk. Og den er røde øyne. Er det røde og gule? Hvorfor måtte du? Du slipper ned igjen, Ivi. Fy. Men det... mer tid. Skal vi få litt snøre. Skal jeg ta til lag? Ja, gjør det. Prøv. Jeg tror jeg har noe. Ja, jeg har noe. Er du sikker? Ja, jeg tror det er små øyne bare. Ok. Ja, jeg har noe. Ja. Ok. Ja. Det er bra. Ja, Iver! Ja! Få se. Kom opp. Ta tak i taklet. Får den ikke opp. Sånn. Ja! Ja! Jeg fikk hoil! Juhu! Nydelig! Ja! Så satt den endelig. Art nummer 36. Japp! Art nummer 36. Veldig bra. Lukker en øyne sine. Stakar. Pappa!
kan ta ut kroken. Ja, klarer du det? Ja. Her, ta den. Å, ja. Sånn. Å, den er så kul. Å, den lukker igjen øynene sine. Se på nesa og øynene, de lukker fordi at sola kommer. Se, vi går igjen! Den er skikkelig bra size, da. Ja. Den lukker øynene. Og det er en mamma. Jeg fikk ikke en støgg ballefyr. Jeg er glad i deg. Uti. Ut i. Ut i, ja. Ja. Film, film. Ha det. Ha det. Det er veldig spennende den 140 meters toppen her, egentlig. Jeg bare... Ja, jeg ser det. Bare sveiver ned i sjøen. Hva er det for noe? Nå. Jeg så nesten ut at det var noe bra. Så har det ikke kunnet være... Oi, det var ordentlig. Det er ordentlig nå. Ja. Hva er det? Det ser som blåkjøtt, da. Oi. Hva da? Svei, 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 svei. Ja, jeg tror jeg er frisk. Er du? Ja. Ja, jeg er frisk. Bra. Spennende. Blåkjøtt, kanskje? Håper ikke det er lenge igjen. Jo, nå kommer det. Hva er det? Ja, det er en brosme. Brosme! Ja! Yeah. Jo! Bra, Joel! Det er en brosme! Herlig! Det er en brosme! Jeg vil se, jeg vil se, jeg kan ikke se. Det er nydelig. Ja, oi! Hvor kul! Jeg kan ikke se en fisk. Se! Det er gul øyne på hodet. High five! Er det flyteblære? Ja, det er flyteblære. Jeg er veldig glad, ja. Ja, det skjønner jeg jo. Men kan vi legge den opp i bøtta? Ja. Hvor tung er verdens største brosme? 17 kilo. 700 gram akkurat. 700 gram. Ikke putt fingeren i munnen på den. Hvorfor det? Hvorfor det? For den har veldig skarpe tenner. Å, har den? Ok. Så bare hold den sånn. Oi, ja, det kan jeg se. De var veldig store også. Sånn må du jo få, Mina. Ja, så må du også få... Takk, Hilda. Veldig feit. Jeg er også torskefisk. Feitere enn vanlig lange. Kan vi sende det til Bjørn? Ja. Det er litt... Babyen til hans verdensrekord. Mhm. Du må holde... Opp ned. Nei, ikke holde den opp ned, da. Hvis... Har du? Bra. Min og fisk. Jeg tar første gir. Jeg blir veldig liten. Jeg vet ikke hva det er. Han bare lange, han bare brosme. Der satt den, Iver. Den var kraftig. Se på den. Det er stor brosme, tror jeg. Eller så er det fiskgate. Men spisskatte, kanskje? Ja, det kan. Åh! Det er det faktisk. Ikke helt. Oi, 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 så gøy! Men jeg er også kjøtt ut. Ja, oi. Det er greit. Altså, i starten så dro den så drita mye. Mino er klar med hoven, det er bra. Ta det pent, ta det pent. Oi, oi, oi! Det er en brosme. Det øyeblikket når man ser torpshot, og ser på taklet, men kan ikke se hvor stor fisken er, og ser at den kommer opp. Og vi ser hvor skjæren er. Det er dette øyeblikket med å fiske fisken. Det er en brosme. Å, fy! Nei! Ja! Ikke mist over. Du må dra den inn. Se på den. Hold den. Der kommer den. Oi, oi, oi. Bra, Iver. Ja! Herlig. Er det... Det er en brosme. Det er en brosme. Og den var svær. Konge. Iver. Jeg fikk en... Hvor stor er den? Stor brosme. Jeg kjører på beina, så det er spennende. Det er spennende, ja. Jeg lovte, men jeg gikk ikke inn.
Ja, du gjorde det faktisk ikke. Jeg er overrasket. Jeg får noen tårer da, men det går bra. Det er slukt. Jeg har spist sjøkreps. Har du? Kan vi se? Ta det lyset. Stikke hånda di inni der, så må du holde skikkelig godt grep. Den hånda der. Oi, denne? Ja. Den, ja. Der, ja. Der har du et skikkelig godt grep. Andre hånda under. Skal vi se. Skal vi ta et bilde? Så rått. Kom opp, opp og fram, da. Fantastisk. Grattis. Se på den her. Den er dritskjør. Bra, Julie. Det blir mat. Herregud. Jeg tror, skal vi dra bort på pigskatteplassen? Nei, ikke dra til pigskatteplassen. Ja, dere kan sitte litt til dere. Jeg tror jeg er fornøyd her. Ja. Kan ikke dere også få en stor båt da? Johansson, nei, datten da? Ja. Den datta. Det var dumt. Søren, det var jo sjukk. Kanskje den kom på min nå. Plutselig så jeg hele stangen bare dro ut i. Men den spreller liksom mer enn en skapel, jo. Ja, ok. Det var kanskje det var noe annet da. Kanskje lysing? Ja. En stor lysing, liksom. Men det, den her var svær. Glass, glassfar? Nei. Lomre? Lomre, ja. Ja, du har for stor krok, dessverre. Ok. Nei, det er lysing! Det er lysing! Lysing! Yes! Ja! Nydelig! Ny pers på lysing! Ny pers på lysing! Der fikk jeg den! Litt av noen tannebisser. Ja. Litt av noen tannebisser. Ja, den... Kult, skal vi spise den? Okay, jeg får gjøre det samme som på Brosma. En finger, høyre hånda inn der. Kontrollert. Au! Ja, ikke inn i munnen. Skal vi se. Få sola, snu deg mot sola. Må ikke klippe den. Den bare, den klasker meg i ansiktet. Ja. Jeg har en bleksprut på. Stå på overflata. Kult. Den må vi skrive på artlista. Jaha. Nå kan ikke hjelpe den. Men la den få lov å gå. Så. Nei, nå prøver jeg å klatre opp igjen. Vi må ikke ha den. Nei. Jeg tror, hvis det bare ser ut en suger som helst. Nei, den så ikke suger. Nei, la den gå. Ja, det... Den bare synker sånn der. Hei, kult. Spennende. Ja, det var i hvert fall skikkelig drag. Se. Skal du ta tuffelag? Nå sitter vi sånn. Skal vi se. Jeg får ikke dette til. Ok, hva er det her for noe superdragiver? En monstervitting der? Ok, dra inn. Hva er det andre der da? Jeg tror det er vitting det også. Er det en kjempevitting bakerst der, eller? Sett fra deg stangen. Ok. Hold den. Hva er det for noe? Hva er det? Det er en kjempehys, det. En kjempehys, det. Herregud. Se på den hysa! Er det en hysa? Den største hysa jeg har sett noen gang. Herregud, hvor svær. Det er jo 4 kilo, jo. Er du sikker på det? Jeg. Hva skjer da? Hva stor hysa? Den var svær, den.
putt i f***en. Det gir meg ikke bare lykke. Heng den i kjeften. Ja, ok. Ok. Ok, ta stopp. Den har 3,1 kilo. Se. 3,2. Har du ikke tenner? Nei, ingen tenner. Har du ikke tenner? Den har litt små sånne tagger. Det ser sinne ut i fjeset. Det er syk huset. Det ser ut som en torsk, vet du. Skal vi ta en snap? Ta en snap? Ja. Nydelig på Vestlandet. Og Iver drar gromhysa på godt over 3 kilo. Fantastisk. Den er så stor. Ja, ja. Vi får dra på den, gutter. Det har vært en grei tur, eller? Ja. Yes. To fine fiskedager er over, og vi reiser hjem fornøyde og med litt matfisk hjem til mor også. Det er bra. Og noen nye arter da. Si hei da. Hei. Eller ha det. Ha det, Meiranger. Ja. Alright, over og ut. Over og ut.